Kan jeg fortelle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Dann könnte ich mir wenigstens bessere Socken leisten. Stampft ihr auf den Boden, der mit Strom bedeckt ist, und darunter öffnet sich eine Falltür.
da sind zwei weitere Kinder mit ihrer Mutter. Ich weiß nicht, wie lange sie unter diesem Boden gelebt haben. Scheiße! Feindlicher Soldat! An den Wald! Einer von denen direkt hier am Angriff! Optimist!
Aufgepasst! Thank you.
ein Hund zum anderen, sagt der andere. Feine Tasche. Scheiße! Må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig? Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du med nødt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. De leter til oss. Det klar. Skynd deg! Det kommer noen. Flere. Vi må dra. Men finn ut hva som foregår. Har du funnet det? Attack I kvarteret! Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi
møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Bort. Vi følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Oppe! Schluss! Genug! Es reicht! Es reicht! Nok død! Tid å åpne øynene! Ikke hva som skjer her! Du vil ikke være en del av dette, løytnant. Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Følg deg! Det er kommando. Det er dotteren min. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?
Mamma. Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma. Gi
ikke gå. Du må overleve. Vi trenger deg, mamma. La meg bli med. Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på dotteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vattnet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det er her de distribuerer tungtvannet.
Da werden ihn als Helden feiern. Wir können nicht alle Helden sein. Dafür gibt es genügend Orden. Ich dachte, du musst lahm und blind sein, bevor du dich zurückschickst. Hunde ist Hunde. Niemand sollte ihn verwundern. Warum macht sich deine Verwundung überhaupt zum Helden? Ich will auch bald nach Hause. De laster tungtvannet over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet.
nå under bakken. Den metalldøren. Det her. Jeg må ødelegge alt. Der kaien. Tyskerne oppover det tungtvannet der. Det må være de tennene.
Det var siste. Det må finnes mer tungtvann som på vei til bunkersen. Vannet skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt vi ikke kan kontrollere oss. Du kan ødelegge oss alle. De sind hier! De lastebilene.
Jeg er så stolt av deg, Solveig.